Hei alle sammen, og velkommen til en helt ny vlogg. Jeg skal bare si noe i starten av denne videoen er i samarbeid med Toast TV. Så vi har vært på en sykt gøy innspilling på en serie, og den serien er ute. Jeg linker kanalen under, og fjerde episode er ute. Der linker også den ute. Og hele greia med det her er at det er den store påskejakten, så man skal knekke en kode. Og hvis du greier å knekke koden, så kan du vinne AirPods. Altså, men vi ikke har AirPods, jeg har AirPods, og jeg elsker det. Du kan også vinne flere spennende ting på tine.no/påskejakten. Og for at du skal få knekke koden, så må du følge med på alle episodene, for det er sykt viktig, for du kan ikke bare gjette, det går ikke an. Og så må du prøve å tenke, hva er koden? Så hvis du lurer på hva vi har drivet med, så har jeg en liten teaser og litt sånn småklipp fra når vi filmet inn serien. Dette er også en vlogg som er på 2 dager, så det kommer også litt annet. Yeah. Kje! Hei, denne vloggen er startet litt sent, altså. Tapper. Så det er en veldig sen start på vloggen, sånn egentlig, selv om klokka er så mye som 10:30. Jeg sto opp 17:45 i dag, tok toget til Oslo. Nå er vi her et eller annet sted, og skal filme scene 2 av episode 1 av På den store påskejakten. Her har vi Fredrik Bakker, Nordavind, Murdox, Kømsocks. Og jeg sørte. Hva sa du? Jeg sa Kømsocks. Ja, men hva snakker du om nå? Hva gjør du? Nei, jeg bare sier hvem som er her. Hva er det du har oppi der? Det er G-Fuel. Hvor du smaker? Hva er det? Det er sånn energidrikk. Eller ikke energidrikk, hva synes du? Energidrikk uten kulsyre. Hei. Nå er vi på bensinstasjon mange timer senere, og nå skal vi filme siste scene for i dag. Ja! Forrige uke tenkte jeg å snappe litt bilder da. Hello, vloggen til Amalie. Jeg vil bare si at jeg har tatt med hennes bag inn på rommet. Og her skal vi kose vår natt. Nå er det en ny dag, altså. Klokka er så mye som snart 9, 8:55. Da jeg sto for en time siden, har bare sminket meg, vært på badet, liksom gjort meg klar. Nå går jeg ned til frokosten i det andre her. Fordi... hva? Altså, jeg har glemt ordet, men de som jobber med det her, de som filmer denne serien og sånn, de skal komme og hente oss 11:30. Så skal vi dra til... Nei, men hei! Og så har du egentlig fått strøm, jeg tok jo med meg det. Jeg tok med deg kort. Og du hadde kort, ja. Ja. Har du spist frokost, du, eller? Ja, vi har spist alt sammen. Åja. Bare løft opp der, og så bare til igjen. Mm. Har du sovet godt? Ja! Åh, pen vlogger. Føler jeg at jeg er hjemme i re, altså. Så nå har klokka blitt nærmere 7. Jeg er snart ferdig med innspilling, sånn syk at det er bare noen senere igjen. Og da er vi ferdig, så skal jeg dra hjem. Det er det. Nå skal vi bare filme alt ferdig og bare the wrap på slutten. Det har vært lange dager. Ikke det at det har vært kjedelig, men det har vært lange dager liksom. Jeg har stått opp så tidlig og reist og dratt dit og så, ja. Hei. Oi, det var mørkt. Var det mørkt? Ja. Det skal bli fint. Er du klar? Jeg er veldig klar. Ja. Klar til å løse denne gongen? Ja. Og se på utsikten da! Herregud! Se så mye. Takk, jeg var rett frem. Litt åsmøte! I dag skal vi kjøre en totostu igjen, for det er et hemmelig møte jeg skal på, dere på kvitten. Dere tenkte egentlig bare ta dere med siden jeg filmet her om dagen. Når jeg var i Oslo med innspillingsseriene, så fikk jeg ikke filmet så mye. Så tenkte jeg å slå sammen da. Jeg pyntet meg litt, ser litt presentabel ut. Og så skal vi kjøre inn, og så skal vi ha dette møtet, og så skal vi hjem igjen. Vi skal til Oslo på et hemmelig møte. Mali skal være med på Paradise. Ja, det er akkurat det. Ok, da setter vi på musikk, og så starter vi, og så ses vi da. Ok, nå er vi parkert. Jeg ser som en pikk, altså. Unnskyld for det. Pikk, Alma. Og vi er en time for tidlig. Å fy f***, for en parkering her i Oslo. Folk lærer ikke å parkere noen ting. Så stikker vi. Ha det.
Ok, nå prøver vi å bestemme middag, men Amalie skal bare ha sånn drittmat. Jeg skal ha ordentlig mat, og du er kresen. Det er det jeg liker. Jeg vil ha tikka masala. Igjen. Jo, fortell om du har vært på et hemmelig møte. Vi var nettopp med i et pantelotteri. Ja, kan vi finne på noe klør i rumpen? Ja. Makaroni og ost. Nei. Potetmos og pølser. Nei! Kan jeg få kjøre her? Hæ? Vet dere hvordan bil jeg har? Bilen er Sprek Jaguar 2365. 700 HJ. Ikke evne hører å gjøre det. Det er TikTok ut og går. Han er alt for ung for deg. Ut og går. Jeg har byttet til sommerdekk, for det er litt annen tyngde på bilen nå. Fordi når jeg ikke har så jævla feite dekk, så er ikke bilen så tung å kjøre, vet du. Så jeg gir jo litt mye gass nå. Jeg glemmer at du kaller til later. Mitt navn er Ina. Og jeg lager fortsatt traktor. Nå står vi stille. Det er garantlig. Oi, der er jeg forvirret blomsten. 70 grader nord. Ut fra gangfelt, der ja. Ja, der ja. Oi, sitt ordentlig, jeg gidder ikke å ta bota for deg. Du må ikke det, jeg... Ja, vet jeg, slutt, nei, jeg vet jeg har tatt teori igjen. Vet du hvor mange som har prøvd å tute mens jeg kjører? Der, den handa der. Å, der er... Ta den mens jeg er opptatt med alt annet. Det var flott, jeg. Takk for at jeg var med på kjøretur. Ha det! Nå er det man slutter, ja. Ha det! Hei, vi skal på trening. Håper ikke jeg får bort nå. Jeg skal trene. Kødda! Appels nå. Du vet, CrossFit, alt handler om hashtag lett. Det handler om hashtag og det handler om slå vekten i bakken og være hulk. Så ja, det var lett. Og sånn er det. Hei, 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 hei.